Hva er det som har skjedd her? Nei, de skal ikke lage vei her i Nordmarka. Så plutselig så kom det en ting. Ikke er det skilsa og ingenting. Auto resumed. Da ble det da stadiopen. Jeg er litt usikker på om jeg har hele tiden, men. Da er igjen. Auto paused. Må vel ha med tida, tenker jeg. Men sånn er det vel på landslaget også, er det ikke det du? Det er jo da, stadig vekk. Stadig vekk. Dette er jo en del av læringskurven, dette her. Ja, kom igjen da. Sånn orientere seg i løypa, hvor går skulderen og de sånne ting. Da vet vi det. Da har jeg en halv liter med snø inni akkurat i hoi. Hva er det du sier? Jeg smelter vel på vei ned.